President, det varsla klimaendringer vil føre til at klimaet i Norge blir både varmere og våtere, og vi vil stadig kunne oppleve ekstreme værsituasjoner. Disse endringene gjør det enda viktigere å fokusere på og forebygge skader og lære seg å leve med farene fra flom og skred. Det er viktig å forme en kunnskapsbasert politikk, slik at Norge i enda større grad står rustet til å møte framtidige utfordringer uten at liv og helse går tapt, som flere har nevnt. I romjula fikk vi et godt døme på hvordan sterk vind kan sette en hel landsdel ut av spill. Orkanen Dagmar gjorde store skader på Nordvestlandet. Det var skremmende å se hvordan et helt samfunn var satt ut av spill i flere døgn på grunn av strømstans og brudd på telenettet. I min del av landet har det gått store skred og steinras som har krevd mange liv. Både i Lodalen og Tafjord raset ut store fjellblokker som laget flodbølger og ødela hele grender. I Lodalen omkom det til sammen 135 mennesker i de to store rasulykkene i 1905 og 1936. I Tafjord omkom 41 mennesker i den store rasulykken i 1934. Disse rasulykkene har sett sine dype spor, når en vet at mange steder er det store fjellområder som en frykter skal rase ut, og dette skaper frykt og uro. I Stranda kommune på Sunnmøre kan et helt fjellområde i Åknes rase i Storfjorden. Der er det etablert et overvåkingssenter, Åknes Tafjord Beredskap IKS, som overvåker Åknes i Stranda, Hegg-Uraksla i Norddal kommune og Mannen i Rauma kommune. Arbeidet går ut på overvåking og varsling der om et fjellskred med påfølgende flodbølge kommer. Åknesremna utvider seg jevnt og trutt, og det gjør folk urolige. Det får også konsekvenser for utbyggingsplaner både for kommunene og for næringslivet. Det er helt avgjørende å styrke kunnskapen og å få på plass gode varslingsrutiner og beredskapsplaner for å ha et akseptabelt risikonivå knyttet til denne type hendinger. Overvåkingssenteret på Stranda er svært viktig både for fjordområdet i Møre og Romsdal og i en nasjonal sammenheng. Det er også avgjørende for en videre samfunnsutvikling i disse områdene at kravet til sikkerhet blir balansert opp mot at det skal bo folk der. Byggeforbudet som var innført i Storfjorden skapte store utfordringer, og det er bra at det generelle forbudet kunne oppheves da overvåkingssenteret kom på plass. Høyre mener det er svært viktig å tydeliggjøre utfordringene med flom og ras, og da må det gjøres mer fra statens side enn det blir gjort i dag. Det er også grunnen til at Høyre foreslår å be regjeringen legge fram en oversikt over behovet for flom- og rassikring med en strategi og statlig opptrappingsplan for hvordan disse utfordringene skal møtes. For kommunene som blir råket av slike hendinger, fører seg det også til store økonomiske utfordringer. Høyre mener derfor at det også er rett at staten tar et større økonomisk ansvar når en kommune blir råket av slike store og alvorlige hendinger.